Takk skal du ha, Jan. Takk for at jeg fikk lov å komme. Kan dere høre meg der bak? Så bra. Når jeg ble forespurt fra Jan, så ble jeg spurt om hva jeg hadde lyst til å snakke om. Jeg sa, etter en liten betenkningstid, så sa jeg kolesterol og fett og slikt. Det er en sånn showstopper for veldig mange for å begynne på et kosthold som fører til bedre helse. Dessverre er det slik. Det var litt kontroversielt, så jeg fikk litt sånn forespørsel tilbake da. Kan du ikke snakke om min reise? Så det er, jeg har egentlig lagd tre foredrag, men jeg får bare tid til ett. Så litt om disse tingene kommer jeg nok til å si, men hovedsakelig er dette altså min helsereise. Fra jeg startet å bli overvektig i en alder av 22 år, til her jeg står nå. Det er ingen som kanskje greier å få oss til å le så mye av seg selv som en bergenser utenfor Bergen som bor på Sotra, Frode Øverli. Jeg ler og åpner pondus hver gang med stor entusiasme eller stor forventning. Og en av de tingene som jeg ler veldig mye av, det er dette der vektproblematikken til Else. Jeg kjenner meg så godt igjen, og det er jo det man kjenner seg igjen i, som man kan le litt av da. Så her er det knuste hysebein som hun går på, og hvis ikke det virker, så kan hun da kjøre kokosbollekuren. Så da blir det det. Og her er det en annen. Pulverblanding av knust kråkebollskall og sildemel, 0,03 kalorier. Fantastisk, se på valkene. De disser i panikk. Vi er utsatt for veldig mye reklame og veldig mye påvirkning fra helsemyndigheter og ikke minst av reklame. Hun, damen her, har gått på radio og TV, mye på TV den siste tiden. Reklame for en av disse lesene som skal få deg til å gå ned i vekt da. Koffisvenner, det kan gå til, det virker, det vet jeg ikke. Men hun gjør et veldig stort poeng at hun har prøvd alle mulige dieter. Og hun nevner spesielt lavkarbo. Ingen andre, ikke Grederode, ikke noe ting, men hun nevner at hun har prøvd lavkarbo. Og det funker jo selvfølgelig ikke, men koffisvenner funker. Hva er det for noe med lavkarbo? Hvorfor skal de ta dette her? Det har stusset over i 8 år. Jeg har enda ikke funnet noe godt svar. Helsemyndighetene skal også ta oss. Som Birger Svius sa tidligere i dag, det er jo underlig hvis ikke det virker. Altså, all logikk tilsier at det er det som funker best. Du holder insulinnivået lavt, du holder blodsukkerkontroll. Så vekk med de. Men dette er konklusjonen min. Vekk med den. Naturlig mat er det som til slutt funket for meg. Men det er en mye lengre reise enn det, og den skal jeg prøve å ta dere gjennom nå. Low carb, high fat, mer steinalderinspirert kosthold. Naturlige råvarer. Det er det det dreier seg om. Hvem er jeg? Jeg heter altså Jørn Vikse. Jeg har studert kostholdsveileder ved TMS og jobber litt som det, sånn på si. Jeg studerer nå ernæringsterapi på Tønsberg medisinske skole, som Truls sa en del om i går. Jeg har gått kurs hos Eat Club, Ken Halstensen. Det er der jeg har fått inspirasjon for dette steinalderbaserte kostholdet. Og også fordi jeg er blitt ganske opptatt av trening og kombinasjonen med det kostholdet og muligheter for å trene på det. Jeg var leder av Kostreform Oslo Akershus en stund. Når det er sånn at du har en egen helsereise, så blir du på en måte veldig opptatt av det. Og da er jeg litt bygget sånn at da skal jeg misjonere. Når jeg har fått det så bra, når det virker så bra for meg, så må det jo nødvendigvis virke for ganske mange andre også. I hvert fall for de som tør. Og det gjør de jo. Men det er så mange som ikke tør. Og det har jeg prøvd å gjøre noe med da. Jeg har en annen utdannelse i bånd. Jeg er utdannet ingeniør innen datateknikk.
1980 fikk jeg den. Og da var det også jobb som det, så jeg har jobbet 26 år som IT-konsulent. Det ble jeg veldig lei av. Kanskje egentlig spesielt lei av det jeg gjør akkurat nå, det der å stå og presentere for en forsamling. Det var alltid så mye stress med det, og sånn har det vært nå også. Nå er jeg liksom der igjen. Noe enkelte lærer aldri. Men i 2008 så kuttet jeg ut dette her. Og det var da jeg også la om kosten veldig og gikk ned i vekt. Sånn ordentlig. Skikkelig gang. Så da utdannet jeg meg til lokfører og har kjørt tog siden. Et av mine lyse øyeblikk. Smart karrieremove. Jeg har også korte karrierer som brus- og ølkjører. Da snakker vi om bukken og havresekken. Sjømann, heller ikke spesielt bra for vektutviklingen min. Og jeg er en jagerpilot dropout. Jeg søkte på flyskolen, kom inn, men ble kastet ut fordi jeg ikke kunne skjele med begge øynene samtidig inn mot neseroten. Det kunne blitt noe helt annet. Dette er min... Så hvorfor? Jeg har aldri trivdes med å være overvektig. Jeg har aldri ønsket å bli det. Det ble sånn. Jeg skal fortelle litt om hvordan det skjedde. Men 28 år tok det før jeg fikk en kontroll på det. Og det er fordi jeg ikke vet, ikke visste. Og fordi ingen fortalte meg det. Det er jo først nå de senere årene at dette er innlysende, som nå fremstår som fullstendig logisk for meg, at dette har blitt på en måte skjøvet ned, kastet bort. Motarbeidet. Uff av meg. Jeg er relativt aktivt innen idrett, og det har jeg egentlig vært litt hele tiden, og likevel så greide jeg å bli overvektig. Sykkel, ski, golf, squash og tennis. Det er ikke bare overvekt som er problemet, men det er mye som følger med overvekten, og det er mye helseproblemer som kommer av det samme som overvekten kommer av, nemlig et høyt inntak av sukker og mel og korn og sånne ting. Depressivitet, angst, uro, mye sykdom, mye forkjølelse, mye influensa, mye vondter i ledd, borte. Borte alt sammen. Bortsett fra å grue seg for å snakke forsamlingen her. Da. Jeg forsøker å finne ut av ting, og som Birger sa, Birger Svius, en mann jeg har en enorm respekt for, en helt fantastisk mann. Vi har harde facts igjen, ja, vi har studier, vi har vitenskap, for all del. Men jeg er ikke avvisende til ting som ikke står i PubMed, fordi det ikke er bevist gjennom doble fysiologiske doble randomiserte double blind control trials som ligger i PubMed. Jeg har fått noen kallenavn, fordi jeg er litt sånn, kanskje litt armere bein. I golfsammenheng så får jeg gå inn under navnet Desperado. I studietida så ble jeg kalt, eller noen av studiekammeratene mine kaller meg for Jørn uten brems. Det har dessverre samboeren min nå gjennom de siste 20 årene fått nyss om at de kalte meg for det. Så nå går jeg mye under det navnet. Og hvorfor, det kan jeg jo kanskje si litt om siden, men jeg prøver nye ting. Jeg har ikke noe så mye hemninger. Jeg prøver ut dette her. Og hva er det? Er det noen som vet hva det er? Det er en portabel infrared sauna. Og før jeg kjøpte det selvfølgelig, så måtte jeg jo finne ut, og dette nummeret her er da en PubMed i den til en samleanalyse på PubMed om helsefordeler med en sånn. Så det fant jeg ut. At det er en moderat evidens for at det hjelper mot blodtrykk og hjertefeil. Det er god evidens gjennom en enkelt studie, ikke nok bare, om at det hjelper mot kronisk smerte. Det er svak evidens for kronisk fatig eller utmattelse.
svak evidens for at det hjelper mot overvekt. Det var selvfølgelig litt av bakgrunnen for at jeg kjøpte det. Overvekt og litt detox. Det ikke noe konstant evidens på at det ikke hjelper for kolesterolsenkning. Når det noe sånn der, som de selger som et helseprodukt, så, så kan du se det lesende over helsefordel, kolesterolsenkende. Så alltid. Det selger. Men det ikke noe evidens for at dette senker kolesterolet. Og det passer meg bra. Jeg vil ha kolesterolet mitt i fred. Det ingen grunn til å senke det på kunstig måte. For øvrig fungerer sånn sauna ganske bra, som det alltid har gjort. Det god, gir mye velvære, og det fungerer. Ja, litt om hvor jeg finner meg. Som du ser så vi en del kostholdsveiledere fra Tunsberg som har dannet en gruppe som jeg kaller for Helt Frisk. Der kan dere lese litt om oss. Min hjemmeblogg tenkt å være helsestigen.no. Jeg har tenkt å blogge, men det liksom det med tiden og sånn, for jeg leser mye og nå studerer jeg og sånn, men jeg har tenkt å blogge og mye da om ernæringspolitikk. Altså jeg ikke så opptatt av oppskrifter og sånn. Jeg har min, hva jeg skal spise, og det jeg varierer det så godt jeg kan, liksom, men jeg ikke så opptatt av masse fancy oppskrifter og sånn. Det finnes en million kokebøker med veldig bra om det. Min kongstanke liksom å få gjort noe med hvorfor dette her blir så uglesett. Det helt uforståelig egentlig. Så Facebook-side Helt Frisk på helsestigen, og det også meg som står bak opprettelsen av en gruppe som heter Boycott, Vita og Mils, som Jan nevnte. Jeg synes det helt utrolig at de setter i gang de reklamekampanjen som de har gjort de siste årene, og reklamerer for at dette helseprodukter. Brukbar evidens for at for mye fleremettet fett kan skape ganske mye problemer med betennelser og kreft og både det ene og det andre. Men de får lov til det. Det ble jo stor klage og greier, men de får lov til det fordi at det senker kolesterol, og det gjør det. Men du får ikke noe bedre helse av det. Så det litt om hvor du finner meg. Da skal jeg litt sånn før jeg begynner på min historie, litt til. Min bakgrunn som sånn datamann, dataprogrammerer, systemerer, lager datasystemer. Det absurd i min logikk å skylde på et datasystem som har vært i drift i 30 år. Og så kommer det noen unge jyplinger med et nytt webbasert system som full av feil og ikke testet ingenting, som kan gå mot det gamle systemet, og så skylder de på at feilen, som det som har fungert utmerket i alle år, der feilen ligger. Kjøtt og kjerne av smør, nå jo ikke smør millioner år gammelt, da, men vi har nå brukt animalsk fett, har vi brukt fram til begynnelsen av forrige århundre. Og så ble det byttet ut med planteoljer og plantemargariner. Og da ting begynte å gå gærent. Så det en helt absurd tankegang, synes jeg. Men det det de har bestemt seg for, og det det de prøver å få bevist. Som de ikke lykkes spesielt godt med, synes jeg. Det de nye matvarene, industrimaten, det som gjør oss syke og overvektige. Noe annet jo ulogisk. Så det bør vekk, og vi bør beholde det. Og som Birger sa, det der næringen er. Det det som bra for oss. Her ser du margarin og smørutviklingen. Det det letteste å få tak i sånne statistikker og sånne ting fra USA. Det ikke så lett i Norge. Vi holder kortene litt sånn tett. Fra begynnelsen av 1900-tallet, smør, margarin. Nå har det heldigvis blitt på bedre vei. Det akkurat det samme det bruken av animalsk fett til steking og sånn. Det var det man brukte når folk var friske. Og så bytta man det ut, fordi det industrielt, det billig, det lett å få tak i. Så begynner vi ikke folk ha det, men det fikk de jo gjort noe med reklamen. Altså, amerikanere jo fantastiske på reklame. Selge noe som ikke verdt en dritt. Og det har de fått det.
Her er sukkerutviklingen. Korrelasjon er ikke nødvendigvis lik kausalitet. Det er ikke nødvendigvis sammenheng. Men det kan være det. Hvis det ikke er korrelasjon, sånn som i den andre der, så er det lite sannsynlig, eller det er nesten umulig at det er sånn. Første registrerte hjerteinfarkt i USA, 1921. Altså etter at plantemargarin og sukker begynte å øke, og ikke snakke om tobakk. 3000 i 1930, i 1960 var 500.000. Og så blamer de det på. Ja. Vi får holde på. Jeg håper at man finner ut av det snart. Dette skulle jeg gjerne, dette er egentlig et helt foredrag, for det, folk flest vet jo ikke egentlig hva kolesterol er, de vet ikke hva lipoproteiner er, de tror at det kommer ned her, og så tetter det seg her, og så de vet ikke at det er lipoproteinene, partiklene som kærer seg inn i blodåreveggen på baksida, derifra danner plakk fordi de blir angrepet av immunforsvaret, og så skyver de blodåreveggen sånn at det blir trangt der. Det er ikke fettet som fester seg, altså det, men når du begynner å snakke med folk om det, så er det sånn bare ingen som skjønner noe av det. En annen ting jeg tar med meg fra dataverden, følgefeil, motsatt, altså har du feil i en modul tidlig i et datasystem, så vil det mest sannsynlig henge ved. Altså hvis du får feil data fra et tidlig sted i et datasystem, og så har du masse påbygningsmoduler der som bruker det som grunnlag, så får du masse følgefeil. Og hvor mye følgefeil er det av den her diet heart-hypotesen, det der med at det mettafett, høye kolesterolet, det gjør det ikke, det gjør det kortvarig. På lang sikt så gjør det veldig lite. Jeg har nå mitt laveste kolesterol på, jeg blir egentlig bekymret, for jeg har 4,8 kolesterol. Det normaliserer seg, kroppen er jo en fantastisk apparat, som det er jo feedback-mekanismer som justerer dette her hele tiden. Konsekvenser, fordi da kunne vi ikke spise fett lenger. Overvekt, fedmeepidemi, eksplosjon av diabetes og prediabetes, masse mer korn, masse mer tarmproblemer, og som dere har hørt masse om her nå, med masse gluten, for det er nytt korn. Det har mer gluten, og det har en annen struktur. Betennelse, vondter, autoimmune sykdom, dette øker jo, dette så dere i går med Erik Hekseberg, det øker. De kan skrive hva de vil i den rapporten om at vi er jo bedre helse enn noen gang, ja vi lever lenger enn det vi gjør, enn det vi noen gang har gjort. Men vi kommer ikke fortelle meg at vi er i så veldig bra helse, altså sånn, altså vi fungerer jo, men vi er ikke den beste som vi kunne være, sånn som Berit Nordstrand var så fint å formidle i går. Det er det vi skal være. Så dette, og denne lever, den kommer aldri, den dør ikke. Det er Dino Immortalis. Colossoraptor. Nå skal jeg ikke prøve å ikke si noe mer om det der. Nå er det litt mer om meg. Og her står jeg på kanten av stupet, for å si det sånn. Det er på kanten av Grand Canyon i 2007, høsten 2007. Jeg var på et sånt 8-ukers bokskrivingsprosjekt i forbindelse med at jeg jobbet på IBM borte i Tucson, Arizona. Og da var vi en tur opp i Grand Canyon for å se på det. Og da så jeg sånn, det var nesten på meg, jeg tror jeg ble litt tyngre. Men jeg følte det sånn da, at jeg kunne egentlig nesten legge meg ned i Grand Canyon og så fylle det. Sånn føltes det ut. Og det er veldig giftig miljø i USA, så det er veldig, ja. Det er free refill av mineralvann. Vegger av sånne iskrembøtter i alle butikker. Det er noe som heter Cinnabons, som er en sånn ekstrem variant av kanelsnur.
varm rett ut fra ovnen med masse sånn glasur oppå. Jeg kan kjenne hvordan det kjennes ut nå, bare jeg tenker på det. Helt fantastisk. Alle fastfoodkjedene er tilgjengelig 24/7. USA er på alle måter veldig mye verre ute enn det vi er, altså. Jeg fikk nettopp en Twitter-melding til morgenen med en sånn en rapport om overvekt, eller fedme da, i verden. En sånn lang remse med USA selvfølgelig på topp 37-38%. Vi er langt nede, altså. Vi er nede som noe med... Altså, vi er nesten helt hvor i venstre skalaen, faktisk. Rundt 10%, 10,5% med fedme i Norge. Vi er bak, eller vi er mindre enn Sverige og Danmark. Og kjempebra, for all del. Vi bør ikke strebe det vi kan heller for å komme og ta igjen USA. Men alt vi henter av studier og alt sånt, det kommer jo derfra. Fryktig... Ja. Denne tilstanden fører til depresjon, det tungt å bevege seg, det kortpustet, svette mye. Ikke stressvette, sånn som nå, men fordi det rett og slett er litt tomt. Noe måtte gjøres da. Og det har jeg gjort, og føler at jeg har fått det, men det har vært en lang prosess, og jeg skal ta dere gjennom den prosessen. Men her ser dere tre øyeblikksbilder. Det er som kjekk norsk ungdom, tror jeg, 16 år. På den tiden var jeg kretsmester i høyde. 1,85 hoppet jeg, husker jeg, og det kretsmester da, det var altså Vestfoldmester, best i Vestfold i høyde. Jeg var en av de første som tok i bruk den der Fosbury Flop, sånn, og så, sånn. Bare for å si det, jeg har aldri vært i nærheten av den høyden før siden, altså det var en, ja. Så har vi en litt tyngre utgave, vi var kanskje ikke på det verste, men ja, det var tyngde bak slagene der. Jeg slår ikke så langt nå, og dette er tatt for et par år siden nede i Spania, når vi hadde den der kostholdsveilederutdanningen der. Hvis dere lurer litt på den der frisyren der, litt sånn dårelokker der, så var det fordi mora mi var frisør, så jeg ville se ut som han. Ser du at den ligner? Jeg synes han var så tøff på håret, så jeg skulle gjerne se sånn ut. Så jeg kom med bildet fra albumcoveret til mora mi, og så sånn, vi har sett. Kan du fikse det? Ja, ja. Det er ikke helt velga. Er det noen som ser hvem det er? Dere får 5 sekunder bare rote ut hvis dere vet hvem det er, hvilket band det er. Ingen? Er det bare unge folk her? Det er Moody Blues, en av de første litt sånn prog-rock-bandene. Dette er vektutviklingen min, og den er litt dratt ut da. Siden videregående, altså starter her på 78, og så har vi noen sånne perioder her, og så har vi noen her som jeg skal dra dere gjennom, og noen her, og så nå da. Litt faser. Mannen som gikk opp på en ås, men kom ned fra et fjell. Og dette, når jeg tegnet det, ligner faktisk litt på Besseggen. Er det noen av dere som har gått Besseggen? Fantastisk tur! Det er så fint at jeg kunne tilbringe hele livet på den turen. Og det har jeg egentlig da gjort. Du tar da båten fra Gjendesheim, som ligger her, inn langs hele her, inn til, enten til Memmerubu, som ligger her, sånn midt på, så går du over her, og så går du selve Besseggen opp her. Her er Memmerubu, så kommer du over her, sånn, og så begynner du ned på banen her, og så kommer Besseggen opp her, og over på Veslefjellet, og så ned til Gjendesheim igjen. Eller du kan ta båten helt inn til Gjendebu, og det var det jeg gjorde. Og så gikk jeg bukkelegere først over til Memmerubu. Så hvordan, hva skjedde? Nå er jeg før Besseggen-turen. Hva spiste jeg når jeg var barn? Frokostblandinger. Jeg vokste opp i slutten av 60-tallet i Tønsberg.
Det var hipt, det kom fra USA, det ble reklamert veldig for, det var på baksiden av Donald, og på kule tegneserier på baksiden av pakken og sånn. Han var The Great Tiger der borte. Alt som kunne tas melk på og sukker på, var det jeg spiste til frokost. Knasende sukker på toppen, det ble sånn grøt med melk og sukker igjen når jeg hadde spist opp alt det. Det var godt. Her en sitat fra karakterboken min. Jørn veldig flink i alle fag, men spesielt flink i matematikk. Han har dog en tendens til å prate mye og forstyrre i timene. Skrev en sånn uttalelse fra læreren. Mon, det du. Det var nok et ADHD-tilløp der, tenker jeg. Reklamen ljuger som regel. It wasn't that great. Lunsj og mellommat, det må gå litt fort fra meg, men det brødskiver selvfølgelig. Vi spiste brødskiver med lunsj, margarin. Jeg ville gjerne ha søtt pålegg, spiste noe sånn kalverull og sånt, men det var søtt pålegg. Det var før nougatins tid, etter hvert har det blitt nougat, det synes jeg var veldig godt. Spiste litt sånn kjøtt og det var svinekoteletter var greit, og kylling var greit. Ikke fett, selvfølgelig, det likte jeg da ikke. Og når det var noe vi ikke hadde, nei, ikke jeg likte etter middag, og det var ganske ofte, så fikk jeg dette her. Moren min var fantastisk snill. Snill. Og lot meg slippe å spise det jeg ikke ville ha. Og da fikk jeg melk og kornprodukter med sukker på i sted. For det var det Jørn ville ha. Lille Ole, eller lille Jørn, lille Ole som hun snakket om i går. Berit Nordstrøm. Ja, for det var bedre, den ble litt utydelig. Men det var bedre, liksom, vi gjorde alt for at du skulle spise, så var jeg redd jeg skulle. Jeg var ikke noe vektig eller noe sånt, jeg var tynn, jeg hadde høyt aktivitet, så jeg fanns ikke tegn. Det var ikke på radaren min, overhovedet, at jeg skulle bli overvektig. Vi var nesten ikke det på den tiden, det fantes lite av det. Vi tenkte ikke på det. Det var ikke noe som helt, vi visste ikke hva en kalori var. Sukker var bare energi. Disse frokostblandingene var energi. Jeg visste ikke noe om det. Ikke det helt tatt. Det var ikke på min radar at jeg skulle få et vektproblem. Så til tross for dette kostholdet, så gikk jeg altså ikke opp i vekt. Og jeg var ganske aktiv. Jeg gikk med aviser fra jeg var 12 år til jeg var 17. Jeg husker Camilla tidligere i dag snakket om at hun ble vekt på skolen og sånn, for hun var så trøtt. Jeg falt av stolen i andre gym, husker jeg, flere ganger. Sånn jeg satt og vippet på stolen, for jeg hadde vært oppe tidlig med avisene. Så vippet jeg, og så falt jeg. Og slo ryggen ned, for jeg sov på den. Men hva hadde, til tross for at ikke jeg ble lagt på meg, hadde dette gjort noe med min forbrenning? Hvis dere husker den der foilen, eller lysbildet til Erik Heksberg i går, om dette her med denne fettcellen, hvor du ser inn i fettcellen, ut av fettcellen, at hvis du spiser mye, får mye insulin hele tiden og sånn, så blir det nesten bare en one-way street inn i fettcellen, og ikke får ikke brukt det. En sukkerbrenner, det var det jeg var blitt. Og det funket da, så lenge jeg var aktivitetsnivå. Men hva skjedde? Og avviker det der så veldig mye fra barns kosthold i dag? Jeg har lagt til meg en sånn litt uvane at jeg observerer hva folk spiser. Det er noe som kommer med dette her, tror jeg. Det er egentlig veldig dumt, men ja, sånn er det. Og kanskje særlig hva barn spiser. Det er det jeg egentlig er opptatt av, altså hvordan få snudd denne trenden. Er det sånn vi skal spise? Er det sånn vi er laget for å spise? Jeg mener jo helt klart nei, men det er jo det vi gjør allikevel. Nå har det kommet vafler på frokostbordet, det har kommet søt fruktjoghurt, det har kommet masse sukker. Er det sånn vi skal spise? Så hva pokker skjedde?
Min hypotese er at med det grunnleggende kostholdet jeg hadde, at jeg var grunnleggende sukkerbrenner, så begynte jeg å kjøre brus og øl etter videregående. Fikk ubegrenset tilgang til det der her, og de har økt ganske betydelig i størrelse. Og den gangen var det ikke snakk om noe sukkerfritt. Etter hvert så fikk vi noe som Tab, som smakte forferdelig. Det er noen som husker det. Tab og Pommac. Hvem ville ha det? Og hvem hadde vært imot disse her? Det høres nesten ut som en sånn dåres forsvarstale dette her. Altså, det er ikke, jeg tar fullt ansvar for hva jeg har gjort og alt sånt. Det er litt trøyt å legge skylda på noen der. Men det var, igjen, det var faktisk ikke på min radar. Og så begynte jeg å drikke veldig øl, for jeg kjørte øl, og så var ølen har nok, det er den som har lagd man-boobsen, for det er litt sånn hormonforstyrrende, så det er, så legger jeg merke, det, ja, man-boobs, det er øl. Og så er ubegrenset mengde med godteri. Etter hvert fikk jeg egne penger også, før det så stjal jeg penger fra et sånt pengeskap som mora mi hadde i et landskap, som sto sammen med sukkeret. Der stjal jeg småpenger, og så er jeg oppe og kjøpte sånn der godteri. Helt ustyrlig når det gjaldt å få tak i søte ting. Sukkeravhengig som det holder. Men det skjønte jeg jo ikke da. Så da gikk jeg derifra. Og til dit, ikke sånn med en gang, men det gikk ganske fort. Altså, i løpet av et år eller to, før jeg begynte å studere i Kongsberg, på Ingeniørhøgskolen, så hadde jeg lagt meg en sånn 15 kilo. Just like that. Mindre aktivitetsnivå, selvfølgelig, når det er sjøss og sånn, så det er jo medvirkende årsak, men sånn ble det. Så da, tre faser da, som etter at det hadde skjedd, så tre faser fra Gjendebu til Memrebu, vektoppgang og nedgang, opp til bandene og over til Gjendesheim. Ja, det hopper jeg over. Fase 1. Da var jeg altså blitt sånn 26 år, jeg var jo en opplyst mann, så jeg abonnerte på Time Magazine og fikk med meg den der live, som sikkert alle har sett. Nå må vi kutte kolesterol og fett. Jeg hadde aldri spist noe særlig av det, men derfor, i hvert fall nå hadde jeg begynt å bli overvektig, så skal jeg i hvert fall ikke spise fett. Det var sikkert. Og ikke egg, ikke bacon. Så, jeg hadde blitt overvektig hele 80-tallet, eneste stor slankekur, begynte på mandag, slutta på onsdag. Noen ganger så slanka jeg meg fra mandag til torsdag. Og alle mulige typer, salat, kalorifattige telter og masse. Holdt jo aldri, for det sprakk. Men i 1993, så da skulle jeg jaggu gjøre noe med det, ja. Og i løpet av denne tida så hadde jeg også drukket så mye øl at jeg hadde utviklet et sånt litt alkoholproblem. Ved siden av det jeg skal si litt mer om det siden, men så da sluttet jeg å drikke. Og jeg har faktisk ikke drikket siden, så den er vekk. Så i tillegg så gikk jeg over til sånn dietbrus, eller sånn sukkerfri brus. Så det er to av de bidragende faktorene som jeg nevnte i stad, egentlig vekk. Men jeg har igjen sjokolade da. Men da, i løpet av et halvt år da, etter jeg sluttet å drikke, og så gikk jeg ned noen av 20 kilo i hvert fall, på et halvt år. Og da var det liksom The Biggest Loser og Kari Jakkesson på syre, tilsammen. Jeg løp om morgenen, og jeg spilte tennis noen timer på ettermiddagen, og så avslutta jeg og en kamerat med squash, en time squash på kvelden. Og så holdt jeg på et halvt år. Sånn konvensjonell beveg deg mer opplegg. Og det funket det. It can be done. It can be done. Det var en sånn Jerry Seinfeld-imitasjon. Ingen som la merke til den. Men det resulterte i denne her. For det, når jeg da hadde gått ned alle de kiloene, jeg veide et par 80 kilo og var veldig fornøyd. Og så løp jeg halvmaraton, og så plutselig så bare gikk jeg rett i veggen. Og jeg hadde kjørt kroppen så hardt i et halvt år.
Og det funket for vekt en gang, men jeg hadde antagelig slitt ut binyre, eller hva det er. Jeg gikk så i veggen at det bom, sa det. Jeg har sår enda etter, for jeg driver fortsatt, altså jeg slår opp dette hele tiden. Men så det gikk et par måneder, så var jeg på plass igjen. Vekta. Så det var vellykka, men ikke så veldig vellykka. Så har du fase 2 da, da blir det hele 90-tallet, så fra den der vekta der, nei fra den der, så var det en slags økevandring, slanking fra mandag til onsdag, noen ganger til torsdag. Noen ganger litt vellykka en lengre tid, noen ganger ikke. Og så kommer det en gæren greker på banen i Norge, som begynner å snakke om at brød ikke er så veldig bra i mengder, at poteter ikke er så bra i mengder. Og jeg husker den debatten som raste da, og jeg var hos han, og skjønte litt at faktisk så var karbohydrater ikke så uskyldig som det vi hadde blitt fortalt. Egentlig så var det bare energi, men du kunne ikke bli feit av det. Det leste jeg på i legejournal senest i 2007, tror jeg, at du kan ikke bli feit av karbohydrater. Det har heldigvis endret seg. Men i hvert fall han, jeg var hos en av hans veiledere. Jeg har sett den her i dag, jeg vet ikke om han er her fortsatt. Men det hjalp meg et godt stykke på vei videre. For da skjønte jeg faktisk at det jeg spiste, som jeg egentlig bygd hele livet mitt på, det var ikke så bra for meg. Men det manglet en liten bit i denne her. Og det når jeg hører det der til Berit, i hvert fall for min del da, nå snakker jeg hele tiden ut fra meg, N er lik 1, N er lik Jørn. Jeg var fortsatt redd for fett, og det er egentlig også litt, ja, det er vel på vei. Fedan og Berit Nordstrand, mange er det fortsatt litt. Så den der lå lurte hele tiden. Men det hjalp meg. Jeg gikk ned i vekt. Men så begynte det, jeg greide ikke å få bukt med søtsuget mitt. Sjokoladehungeren. Jeg greide ikke det. Og det kan jeg si med, det er mitt problem. Jeg har aldri, og det kan jeg si med hånda på hjertet, aldri spist for mye mat. Altså, noen har det, noen har hormonforstyrrelse. Det er mange årsaker til at vi liksom får en energiubalanse. Hos meg er det godteri, sjokolade, brus, altså alt som innehold, alt som får meg til å miste kontrollen, og det gjør jeg så til de gangs. Jeg mister totalt kontrollen, altså det er en, ja. Så kommer den der tiden som jeg viste fra Grand Canyon, når jeg kom hjem fra USA da, så var det egentlig ganske mørkt. 125 kilo, deprimert, lei av jobben, vondt overalt, mye syk, litt hjemme fra jobben, for jeg orket ikke. Det var egentlig ikke så stas. Så leste jeg om, det er sånn mørkest før soloppgang, føler jeg. Det er masse klisjeer som beskriver akkurat det der. Så et sånt sukkeravvenningskurs. Tone Glestad, så jeg var og sendte en helg sammen med en del andre flotte mennesker. Og fikk vite litt om dette her, at for å få bukt med et sukkersug, så er det er litt sånn ubalanser i hjernen, kanskje du mangler litt serotonin, har for mye dopamin, eller et eller annet sånn ubalans i disse neurotransmitterne. Det har jeg lest mye om i ettertid også, og det, fett er nødvendig for å få bukt med det. Og en del aminosyrer kan også hjelpe. Det er en del tilskudd man kan ta, men noe er ikke helt på stell når det gjelder det der. Så jeg byttet jobb. Og da begynte jeg virkelig å lese. Da skjønte jeg at her må jeg finne ut av, for den kolesterolrapsdussen, den var fortsatt der. Jeg torte egentlig ikke helt å slippe det fri, så jeg måtte finne ut av det selv, for alle sa jo at det var farlig. Og så begynte jeg å lese. Og første artiklen er Gary Taubes What If It's All Been A Big Fat Lie, kom allerede i 2002 i New York Times. Og han ga ut boka si i 2007.
why we get fat and what to do about it, eller good calories, get bad calories. Han går gjennom hele den her forsknings, altså hele historien, ernæringsforskningen, hvordan det kunne gå så gærent som det. Og det evidensen for det der fetthysteriet usedvanlig liten, altså. Og da kommer alle følgefeilene. Så resten egentlig da litt historie. Jeg fikk, ikke helt da, men jeg fikk i hvert fall kontroll på han lille tassen der, som alltid måtte ha noe. Og da måtte jeg ha noe fett. Så ligger han med tid da. Så da kommer hypotesekrigen da, som vi sliter med en dag i dag. Konvensjonelle, calories in, calories out, energibalanse, spiser for mye, beveger seg for lite. Ja, men hvorfor det? Eller hvorfor spiser jeg for mye? Jo, jeg vet egentlig nå hvorfor jeg spiser mye. Jeg spiser feil. Så jeg får en ubalanse i hormoner, jeg får en ubalanse i signalering, som fører til økt fettlagring, som fører til at jeg tar inn mer enn det jeg burde. Og så fører det til, det to forskjellige snurler på huet. Og så har du selvfølgelig den der som også passer på meg, som litt sånn imellom her, den der belønningshypotesen. Det enkelte matvarer som trigger mer enn andre. For elefanten alle, ingen vil snakke om det. Altså, det ingen som vil være overvektige. Jeg vil det i hvert fall ikke. Men hvorfor fikk jeg det ikke til? Sult, eller søtsug, eller hunger, eller sånn cravings. Hver og en sliter med. Det en sånn elefant i rommet der. Du kan ikke bare si at du skal bevege deg mer og spise mindre. Du må rette opp hva du spiser, sånn at du får en balanse i kroppen. Litt om avhengighet. Ole Brumf sier det veldig fint. Hva liker du aller best? Det nest beste jeg vet å spise honning. Men det aller beste rett før jeg spiser honningen. For da har jeg alt det gode igjen. Det helt sant. Når jeg får den tanken at jeg har lyst på en sjokolade, jeg går forbi 7-Eleven på Oslo S eller et eller annet sånt. Jeg har jo bestemt, jeg skal jo ikke spise det her. Det er ikke for meg. Og så kommer, kjenner den der, hva dette gjør med meg, hva det kortvarig, ja, jeg vet det, men allikevel. Konsekvenser, ja, jeg vet det. Men den tanken blir sterkere enn alle tanker. Og det den samme tanken som i avhengighet, enten den har alkohol, andre rusmidler, gambling, spilleavhengighet, sukker. Jeg skulle likt å sette en god studie som tok alle som har en avhengighetsproblematikk, og sett hvordan de hadde det med sukker når de var små. Sukker det moren til alle avhengigheter, min hypotese. Her en smart fyr, jeg kan kanskje gå litt over tiden, som har skrevet en bok som heter «Jeg er ingen kalorifornekter». Altså, kalori energi, det et mål på energi. En kalori en kalori teknisk sett, men det gjør ikke det samme i kroppen. Fantastisk bok, og en fantastisk mann, og en fantastisk blogg. Han forklarer konseptet med kalorier i kontekst med ernæring, nutrition, overvekt, fedme og obesity. Også om dette her med elefanten i rommet. Anbefales. Dette det viktige. Finne balanse og det er ingenting som forrykker denne balansen mer enn insulinutslippet i kroppen. Du påvirker alle disse sulthormonene her, leptin, grelin, også alle disse her. Det påvirker stoffskifthormonene, det påvirker alle signalstoffene, og det viktig å ha balanse også for å opprettholde et vekttap eller opprettholde god helse i dette her. Og dette har jeg snakket om i hele helgen, så det bør ikke jeg snakke noe mer om. Fettsyrebalanse, tarmbiota, vitaminer og mineraler. For hvordan? Det er utopi å tro at ikke, når du ser stoffskiftegreier her, med krebssyklus og sånn, alle de vitaminene og mineralene og sånn som inngår her, at ikke det også har noe å si for en vekt en gang. Så balanse viktig. Så hva skal jeg da spise? Eller hva har jeg spist? Hva har jeg kommet til? I dagens kompliserte verden så det kanskje vært litt den der glupe fyren bak her.
Her når du skal ta på deg sokker, så må du bare huske på hvem som er left og right nå, for det er så komplisert av verden blitt. Men skal man gjøre det egentlig enkelt? Så hva spiser jeg nå? Veldig bare basis. Alt animalsk. Grønnsaker. Og litt snacks. Litt frukt, litt bær. Hvis jeg er veldig i vektnedgangsfase, så er jeg forsiktig med rotfrukter selvfølgelig, og også frukt. Men noe spiser jeg. Prøver å spise så rent som mulig. Det er egentlig ikke noe vanskelig det hele tatt. Frokosteksempler. Middagseksempler. Det er ikke noe fancy bilder, men det er ganske enkelt. Erstatningsprodukter. Brøderstatning, kake, godteri, sjokolade med sånn der sukkerin og stevia og alt det der. Jeg har forsøkt det. Det går ikke for meg, altså. I hvert fall ikke honning, som hun... Det var liksom, honning var en sånn universalgreie for Berit. Men flott hvis hun får den oppvoksen slik, altså hvis hun får det inn som, for de som ikke er så hardt angrepet av sukkeravhengighet som meg, så er det kjempeflott. Men jeg kan ikke spise det, jeg kan ikke disse erstatningsproduktene, det går ikke. Du vet hva som skjer når en mann spiser grønnsaker? Da blir det sånn som det er dramatiske konsekvenser her borte. Men jeg spiser grønnsaker. Jeg spiser mer grønnsaker nå enn jeg gjorde i min tidligere mel- og kornbaserte, eller korn- og sukkerbaserte kost. Det er noe som lavkarbo-motstandere har veldig vanskelig for å akseptere, men det gjør jeg faktisk. Hva spiser jeg aldri, eller? Jeg har mine raktuser, jeg har mine sprekker forløpig, men unngår så mye jeg kan sukker, korn, dette fæle greiene her. Skulle det være sunt? Så hvis jeg går i meierihylla, så... Og jeg er på venstre side. Hvorfor virker det? Du spiser naturlig mindre mat. Det følger av at det metter bedre. Som det sa han Svihus i sted. Du spiser naturlig mindre av noe. Du normaliserer blodsukker og insulin. Du slipper disse tsunamiene av insulin. Det skulle være rart hvis ikke det hadde en effekt. Det gjør at du får lettere tilgang til eget fett når du skal gå ned i vekt. Eliminerer, eller i hvert fall reduserer cravings, etter hvert så blir det faktisk nesten borte. Og godteri inngår egentlig ikke i den originale Skaldemann-modellen i hvert fall da. Men nå har den jo blitt vannet ut ganske mye, så nå skal man... Og det er kanskje en god ting, det er helt greit for meg det, hvis man... Får det til å funke med erstatningsprodukter og erstatningsgodteri og alt sånt også. Men det er ikke det opprinnelige kostholdet vårt. Du tar vekk potensielle skadelige matvarer. Metabolsk fordel? Det er veldig betent tema. Jeg tror det er det nå der. Men det er vi ikke noen gode studier på. Insulin? Ja, jeg vet at insulin har mange effekter. Vi møter alltid motbør når vi snakker om å gi liksom insulinet litt skylda. Jeg vet at det har mange oppgaver, og ja, det er et metthetshormon. Når det funker som normalt, så er det det. Det får blodsukker inn i cellene. Det er nødvendig for proteinsyntesen og fettinnlagringen. Det er også nødvendig å holde det lavt. Vi er ikke designet for å ha høyt insulinnivå. Og det har vi. Da får vi en tsunami. Følger blodsukkeret og fettinnlagring. Og så får du en tsunami av insulin som følger denne her. Så insulin er bra, men var insulin designet for å håndtere dette her? Det tror jeg faktisk ikke. Dette er tatt på Svinesund. Folk kommer med 4-5 kilos poser til kassa. Nok til 2 års forbruk, egentlig. Men det forsvinner jo fort. Hos meg så er det bare sånn blubb. Her har du blodsukkeret, og så har du insulinet som følger. Og det bør holdes lavere enn det. Det er det som er diabetes type 2. Det går fra insulinresistens
til prediabetes, til diabetes, det jo en stigende ting. Det var en av de tingene som skremte meg mest, tanken på det. Jeg vil ikke ha det. Det har jeg heller utrolig nok egentlig ikke fått. Det kan være en del showstoppere for vekt en gang. Stress, for eksempel når man får vite at man skal holde foredrag i for kostreform. Men vi lever i en utrolig dårlig miljø, sånn fordi jeg med stress på jobben, stress for å hente, det kjører, det er den moderne livsstilen, det er ikke så veldig bra. Men vi får gjøre det beste ut av det. En del stimulanter, MSG, dårlig søvn er ikke bra, og den, nå har jeg vært kaseinfri i fem uker. Det er første gangen jeg har prøvd det. Det er egentlig paleo challenge er jo å være det. Og det har hatt dramatisk bra effekt på meg. Blant annet så har jeg hatt en del problemer med luftveisproblemer de siste 10-15 årene. Litt sånn tett nese og litt sånn, pelle meg i nesa for å få frie luftveier. Altså det blir flak og det er mye sånn der, så å si borte. Det behøver ikke være det kaseinet, men det kan jo meget vel være det. Jeg har vært og testet meg på labben for sånne peptidegreier da, at jeg kanskje ikke utdør det. For, ja, jeg vet ikke. Ja, jeg må nesten hoppe litt her nå, for nå begynner tida, eller den har egentlig rent ut. Men litt sånn tilskudd for å få bukt med søtsug cravings. Hvorfor spiser vi egentlig? Ja, selvfølgelig spiser vi for å få de næringsstoffene vi kan og sånt, men i dag så spiser vi også for veldig mye andre årsaker, altså. Vi skal trøste oss, det er sosial happening, vi skal feire noe, vi er glade, vi er impuls, altså. Ja. Det viktigste budskapet, fiks den ubalansen som kanskje finnes, og resten vil følge, ikke. Det å messe på den gamle konvensjonelle med at du må spise middel, det er helt meningsløst. Et par studier som viser at jeg er fortsatt BMI på 26 eller noe sånt, er det så veldig farlig. Store befolkningsstudier som viser at faktisk de med BMI mellom 25 og 30 lever lengst. Men det kan jo bare ha noe med at du kanskje har litt mer å tære på de siste månedene eller noe sånt. Da. Det viktigste for meg er jo livskvalitet mens jeg lever, ikke lever lengst. Men det er faktisk studier som viser det. Masse helseproblemer som har blitt mye bedre. Det er bare nesten oppover. Litt om trening. Har jeg noen minutter til, eller? Kan jeg holde på? For jeg er blitt, eller jeg har alltid vært litt glad i trening og sånn. Hvordan trene? Jeg var veldig aktiv i ungdommen. Jeg var som sagt kretsmester i høyde. Jeg løp 100 meter på 11,6. Jeg spilte håndball aktivt i mange år. Masse. Litt god i alt, står det her. Det er egentlig sånn her nå. Det er sånn at man blir så halvgod i alt, det. Aldri drevere til nå. Men i 2012, da var jeg veldig, veldig bra. Hadde godt energinivå. Jeg var godt fettadaptert. Altså, jeg hadde ikke spist sukker på veldig lenge. Jeg hadde ubegrenset tilgang til eget fett. Og det var en fantastisk opplevelse. Jeg gjennomførte Birkebeinertrippelen med brukbar resultat. Grenseritt og Birkebeinerrittet det året, det var omtrent som å fly. Og da mener jeg bokstavelig talt, altså jeg syklet fra sånne de jeg startet i pølge med og sånn. Og jeg behøvde ikke stoppe på disse her drikkestasjonene og ta til meg sånn der sukkervann som alle måtte på overalt og ha det. Jeg hadde god fettforbrenning. Jeg hadde glukose i glykogenlagerne, men jeg hadde brukt fett til musklene, så jeg brukte ikke opp den til musklene. Og dette er jo studier som jeg hadde visst det i 80, så kunne jeg jo. Du kan øke den fettforbrenningen fra 0,5 gram per minutt opp til 2 gram hvis du trener fettadaptert og blir god på det. Så det er mulig. Når noen ernæringsfysiologer eller hva de nå er, sier det at det kommer først til å begynne å si at du må ha karbohydrater for å trene. Det er bare vås. De kan ikke si det. De kan mene det og tro at du gjør det bedre med det, men det er bare tull å si det, for det stemmer ikke.
Det gjør ikke det. Du kan fint trene, men det er en overgangsfase. Beste trening for vektnedgang når jeg er snart ferdig. High intensive interval trening og vekttrening for å opprettholde muskelmasse. Beste, altså litt sånn allsidig bevegelse. Det er god støtte i studier og litteraturen for det. Veldig fint å være to om kostholdet. Her er samboeren min og meg på toppen av et fjell. Det er ikke så lett å holde på med hvis man er alene, og den andre sverger til et annet kosthold. Det er jeg veldig glad for at jeg har fått med meg samboeren, som også har gode helsefordeler av et sånt kosthold. Den må jeg nesten hoppe over, men det var et spørsmål her til Nus Vihus og han Erik om hvordan orientere seg. Jeg gjør ikke annet enn å lese om ernæring, gjort de siste 8 årene. Som han sa, lærebøker, ja. Helt klart, i bånd. Det er masse bøker om dette her. Ha et evolusjonsperspektiv på det. Hva er vi best tilpasset? Lest om ernæringshistorien, hvordan kom dette i stand? Hva er den bygget på? Spørreskjema-statistikk, veldig mye. Spør folk hva de har spist. Siste året, hva har du spist? Hvor mye sånn har du spist det siste året? Og dette, men også er det masse søppel, VG og Dagblad, og så, de forvirrer så totalt. Se bort ifra det, jeg har ikke kjøpt en avis på 8 år, jeg sa opp Aftenposten etter 30 års abonnement, jeg vil ikke ha noe mer med de å gjøre. Du kan jo ikke stole på dem, når de skriver jo bare søppel. Det er ikke noe journalistikk igjen. Det er bare sånn her propagandabås. Det opprører meg fullstendig, det er helt forferdelig. Hvordan kan du stole på resten av det de skriver da? Det er journalist skal stille kritiske spørsmål, de skal grave, de skal finne ut av. Og vi har noen sånne journalister, Gary Taubes og Ann Fernholm, vi har ikke så mye i Norge. Det er gode blogger, leser studier, ja det er mye studier som vi er bra og som kan vise noe. Men det aller viktigste, hva virker for meg? Det er tross alt det eneste du trenger, N er lik 1. Så hva gjør vi da? Er du fornøyd? Er vi fornøyd? Hvis ikke, var jeg lykkelig? Nei. Så da må jeg gjøre en endring. Jeg har funnet et kosthold som jeg tror på. God støtte i litteraturen. Det er masse studier som viser at dette både er sunt, forbedrer markører for hjerteinfarkt, for alt mulig, og er best på vektnedgang.